skal få sukkerdøy og du skal få lade. Ja, hola amigos. Ja, så de fleste som ikke har forstått har hatt besøk av min søster og hennes mann Eivind i litt over i uka nå. De flyr ifra Sevilla, så vi tok like så godt turen til Sevilla et par dager på forhånd. For det er jo alltid kjekt å oppleve Sevilla. Men jeg har jo vært her og hatt med kamera mange ganger før, så voldsomt mye skal vi ikke vise. Men vi skal i hvert fall i det minste se litt på katedralen og på Plaza de España i Sevilla. Og vi starter med katedralen. Her er vi på vei bort til katedralen i Sevilla. Men det er jo en del fine ting å se på veien, så det blir noen bilder før vi kommer fram. Ja, der ser dere katedralen i Sevilla. I forhold til de første videoopptagene jeg gjorde av denne katedralen for 12-13 år siden, så er den nå riktig fin og hvit. Den gangen var den skikkelig skjeden av eksos. De har lagt et T-banenett og et trikkenett, som gjør at Sevilla har blitt en veldig mye hyggeligere plass. De som ikke har lyst til å betale for seg, må nøye seg med å se dette. Dette kommer du inn til ifra den gata hvor trikkeskinnene ligger. Du får jo et visst inntrykk av galskapen. Katolske kirken er jo ren og skjær galskap da. Alt dette gullet, det har de jo da stjålet fra indianere. Ja, jeg gidder ikke kommentere så veldig mye om hva jeg mener om den katolske kirken, men bare husk på alle de barnemishandlingene som prester i den katolske kirken står for. Jeg synes det er ganske ille. Nei, hvis du har lyst til å se alt, så må du gå inn denne inngangen. Og her er det ikke billig. Det koster 9 euro per person å komme seg inn denne inngangen. Men da får du se alt. Og hvis du ikke har vært i Sevilla, så bør du nesten se galskapen. For jeg synes det er virkelig galskap. Et av de første tingene du kommer til er et rom med forskjellige malerier på veggene. De gidder vi ikke se på. Men dette her, det synes jeg var vel verdt å ta med. Det er sånn i overkant makabert, synes jeg, å stille ut dette.
Ja, nå har vi kommet oss inn i det store kirkerommet. Alt dette her er jo bygget for penger som Spania og katolikken har stjålet fra Amerika, fra indianerne i Sør-Amerika. Det er ikke noe særlig fint gjort da. Men det er i hvert fall godt at galskapen kan brukes til noe, til en turistattraksjon rett og slett. Jeg synes jo kanskje at Jesus burde komme ridende på en dinosaur og så kaste ut disse her pengeoppkreverne, for dette er mer børs enn katedral. Det er en skikkelig turistmaskin. Og så er det en ukvalifisert fyr som lager rare lyder på orgelet. Han trener på skalaer i stedet for å spille musikk. Det synes jeg er veldig, veldig løye. Ja, denne døpefonten som står i dette rommet, den er jo stor nok til å drukne en hele gjeng i. Enda større enn den som jeg viste for noen måneder siden i Guadalupe. Jeg har ikke lyst til å bli døpt i denne her, jeg altså. Jeg må bare si at den der er himmelen som de drømmer om å komme til. Med gater av gull og ingen barer og ingen øl og... Det høres så kjedelig ut, og der skal du leve i all evighet. For meg høres det ut som lite helvete. Kanskje muslimene sin kirke, nei, sin himmel er bedre, for der har de i hvert fall 72 jomfruer. De kan holde på å se pula på hver eneste dag, unnskyld språket. Men det er sånn det er, altså, den muslimske troen. Ganske ekstremt, men jeg synes jo at den katolske kirken med sitt sulibat er virkelig ekstreme. Det har ført til veldig, veldig mye overgrep mot små uskyldige barn.
Ja, her ser du vel Conquistadorer som kommer bærende på svære gullkister. Du vet, det ikke noen fin historie. Jeg vil si at det mye, mye verre enn vikingene, det som Spania holdt på med. Altså, vi skal ikke være stolte over vikingene, men de spanske konquistadorene og den katolske kirken er mye, mye, mye verre. Det er mange rom som inneholder forskjellige ting. Mye sølv og gull og dyre ting. Bare se hvor mye de har stjålet fra indianerne. Jeg synes det er helt sprøtt å stille dette her ut og være stolt over det. Ja, i dette rommet har de stilt ut ekstra mye gull de har stjålet fra indianerne. Det ser jo for så vidt fint ut, men jeg fatter ikke at sånt går an å gjøre, altså. Mange spanjoler er jo virkelig flaue over historien de også, på samme måte som med nordmenn skjems over vikingene. Det er ikke mange nordmenn som synes at vikingene var noe særlig. De var jo rett og slett barbarer. Men det var den katolske kirken og de utsendte conquistadorer, og de var rett og slett barbarer.
Ja, nå har vi nesten fullført turen. Det eneste som står igjen nå, det er å komme seg opp i klokketårnet, Giralda. Og det er litt av en tur. Heldigvis har de tatt vekk trappene. Det er en sånn skråplan opp. Det er bare 17 trapper helt på slutten. For ellers å gå til trapper opp hele det, til det toppen av det tårnet, det hadde jo vært fullstendig umenneskelig. Men nei, du slipper det. Men det er jo stress nok allikevel. Som dere ser, så er det noen som ikke har iPhone, som virkelig trenger blitz for å ta bilder av dette her. Jeg må si, alle som har så dårlig kamera at de trenger blitz for å ta bilder, må skaffe seg iPhone. Og det er heller ikke lov å bruke blitz. Det er lov å ta bilder inne i kirken her, eller inne i katedralen. Men det er ikke lov å bruke blitz. Ja, her ser dere det skråplanet jeg snakket om på veien opp til Giralda. Det er vel sånn at du kan si, å komme på skråplanet, det betyr at du er på vei opp i et klokketårn. Det er mange pauser på veien hvor du kan stoppe og se på utsikten. Men utsikten er jo best når du kommer helt på toppen da, selvfølgelig. Men det er greit å ikke ta alt i et strekk, for det er nok så mange skritt det jeg snakker om. Ja, her var vi helt oppe på toppen. Når vi var der, så var klokka 2. Så det ble bare 2 slag i klokkene. Glad vi ikke var der når klokka var 12, for det er vanvittig høyt. Og vær her når de ringer inn til messe. Jeg vet ikke om det er tilrådelig i det hele tatt. Da sviver disse klokkene rundt og rundt og rundt og lager et sinnssykt bråk. Jeg forstår nesten ikke at det er lov å lage så mye bråk. Altså, vi har jo lagt begrensninger på muslimene og de spunner opp. Men jeg synes ikke at kirkeklokker er så veldig, veldig mye bedre. Men utsikten fra tårnet er det ingenting å si på. Thank you.
look at this side, we haven't looked this way yet. Ja, dette tårnet vi nettopp var i. Det ganske høyt, dere ser det. Det nesten sånn at vi litt stolt over å ha klart å gå opp dette i vår høye alder. Vi begynner å bli veldig gamle da. Dette utgangspartiet fra katedralen. Og der det jo stor fare for beinbrudd hvis du ikke forstår hva som står på skiltet. Så står at du må se på bakken hele veien når du går. For alt dette her faktisk groper i veien. Du kan altså sette foten fast og rett og slett brekke foten. Dette samme klokketårnet sett fra utsiden av katedralområdet. Og her ser vi noe som bare så typisk Sevilla. Alle hestetaxiene. Hadde nå det vært litt billigere, så hadde vi gjerne tatt en. Men med den høye prisen de tar på billettene, så det nesten utelukket å ta en sånn taxi, så det der, altså det litt plagsomt. Det kunne vært kjekt, men det bare så alt for dyrt. Men det jo et kjekt innslag i bybildet uansett, altså. Men jeg synes prisen rett og slett helt forkastelig høy på en sånn tur. Ja, der ser dere katedralen litt på avstand. Vi tenkte å gå og kikke litt på Plaza de España i Sevilla. Vi har jo vært her i Sevilla mange ganger, men hele veien har det vært bygningsarbeider eller vedlikeholdsarbeider på Plaza de España. Så hele vannsystemet har vært tappet ned. Men nå tenkte jeg at vi skulle få det med oss. Det har vi faktisk ikke sett ved vatten i kanalene selv. Og det nok litt finere enn å se det helt tørt, som på de gamle videoene jeg la ut. Den eldste videoen vel en 12-13 år gammel. Og det altså uten vann i systemet foran plasseren. Men i dag så vet vi at det vann. Men det å finne korteste vei, det klarte vi ikke. Vi så bort rett frem der. Men jeg tror vi ble litt distrahert av disse her flamenco-artistene. Det er jo da sigøynere som tjener til livets opphold med å spille og danse og håpe at noen turister slenger en slant til dem. De trenger det sikkert. Det er stor arbeidsledighet i Sevilla og. Nei, vi skulle gått opp til venstre for dette huset, men det gjorde vi ikke. Vi gikk langs hus og rundt det, og det ble vel en voldsomt langt ekstra ble det ikke, men det ble en god del 100 meter ekstra tur. Men det gjør jo for så vidt ingenting, for vi samler jo skritt på skritttelleren. Men her begynner vi å nærme oss kraftig Plaza de España. Og ja, det ligger her bakom disse trærene. Og nå har de altså fått vatten i kanalen, som sagt.
De leier ut båter, så du kan ro her. Både robåter, men de leier til og med ut motorbåter. Det kan jeg liksom selv forstå vitsen da. For det er ikke akkurat verdens lengste kanaltur du kommer ut på. Det er jo et nok så begrenset område. Men det ser jo altså mye, mye finere ut med vatten i. Hvis noen synes at jeg har vært negative i kommentarene på denne videoen, så må jeg bare understreke det at det ikke Sevilla jeg er negative til. Det er bare den katolske kirke og alt det den står for. Alle de barnemishandlingen og alt som skjer i den katolske kirken sitt navn på grunn av dette sølibatet de holder på med. Og ja, overtroen de stedene er vel heller lite å skrøyde over da. Det blir jo snart påske, så dere kan jo se mer av hva de holder på med. Bære rundt på disse her Jomfru Maria-statuene sine, såkalte passord. Ja, selfie, det er populært, så her er det noen som ikke har selfie-stang. Men du, all verden, så mange som hadde. Det er rett og slett komisk å se på alle som sprang rundt med selfie-stang. Jeg fikk tatt noen bilder av noen av de. Ja, her er en av de robåtene som de leier ut. Det ser jo ut som det er ganske stritt å ro, eller kanskje han ikke kan det. Men se, båten er jo ganske skjeden nok, det synes jeg ikke noe særlig om. Altså, de burde i hvert fall holdt rent og fint. Men, det er sikkert kjekt for folk som ikke er vant med å ro. Men dette her, det er ikke noe jeg gidder kaste vekk penger på i alle fall. Det er vel ikke så vitsig å si så veldig mye mer om Plaza de España i Sevilla. Bortsett fra at jeg anbefaler alle som besøker byen å besøke det også. Det er vel verdt turen. Det er ganske fint. Spesielt nå som vattnet har kommet på plass igjen. Langs kanten er det en bråte med fine mosaikker.
Hvis jeg skulle tatt med alle, så hadde jo dette her blitt like langt så hurtigruten minutt for minutt, så det kan jeg jo ikke gjøre. Så jeg tar bare med noen ganske få. Men det er nok av fine ting å se når du besøker Plaza de España i Sevilla. Anbefales enda en gang. Skal du få med deg alt som er verdt å se i Sevilla, så må du sette av flere dager. Vi har tenkt å være her et par dager til, selv om vi har vært her før. Og i år, som for nesten 3 år siden, så lå vi på dette hotellet her, Hotel San Pablo i Østre bydel av Sevilla. Det er et litt gammelt hotell, som nok når det var nytt, var voldsomt staselig. Ja, det er det egentlig ennå, altså. Det har en voldsomt høy marmorfaktor. Og på grunn av at det ligger litt i utkanten og er litt gammelt, så er prisene relativt humane. Dette her er frokostsalen. Spanske hoteller, de har en nok så sånn varierende kvalitet på frokosten. Mange har nesten ikke det hele tatt. Spanjoler er jo ikke noe sånn typisk frokostmennesker. Men den frokostbufféen du får her, den er ikke kjempestore. Men alt som er der, det er veldig bra. Så det må jeg bare si at full ære til de som velger ut maten til denne buffeten. Og det er verdt de 7 euroene som det koster. Og ja, dagen kan ikke starte uten kaffe, så du må jo nesten ta med frokost. Og det er ganske fint i resepsjonen, med fine lyssjakter og ja, rett og slett, som jeg sier, en høy marmorfaktor. Rommene er store. Det har både stue og soverom. Dette er da bilder av stuen. Og på TV-skjermen der ser vi jo dette av den tragiske som hendte i går. Terroren i London. Kikk inn på badet, som jo også er fint marmorbelagt, rent og fint. Og ja, det er ingenting å utsette på det. Som dere ser, litt gammel stil da, men veldig rent og fint. Du får jo selvfølgelig dobbelt seng hvis du vil, men det vil jo ikke meg og Endre ha. Vi vil jo ha 2 enkle senger. Der er soveroms-TV, og der er stue-TV. Og på TV-en i stuen, der viser de om igjen bilder fra gårsdagens hendelse i London. Rett og slett helt tragisk. Cierta del terrorista y no lo hará hasta que tenga confirmación a través de la
Ja, som de fleste sikkert vet, så liker både meg og søster min og mannen hennes også veldig godt karaoke. Og rett med siden av hotellet, nesten vegg i vegg, der er det en veldig, veldig bra karaokebar. Jeg vil gå så langt som å si at det er en av de aller, aller beste karaokebarene jeg har vært på. Så det som står på skiltet her, at det er den beste i Sevilla, det er jeg helt enig i. Jeg vil nesten sagt den beste jeg har vært på. Jeg har ikke filmet en eneste sang, men med disse bildene her av Solveig og Eivind, så vil jeg bare takke alle som har sett på. Kanskje det blir mer reisebrev fra Sevilla i morgen, jeg kan ikke si det. Vi har i hvert fall tenkt å være her, og vi har tenkt å ta med iPhone'en. Så vi får se, vi får se. Ha en riktig, riktig god dag.